Det skal være en ny musikkfestival på Mo om ikke så lenge. Og de har satt opp et svært telt i Fageråsen. Jeg måtte gjøre meg en tur og se på hvordan det så ut. Samtidig vise vei så folk finner fram. Det har jeg nå gjort. Ha det bra. Festivalen han heter for Ifjordfestivalen, og de konsentrerer seg om 90-tallsmusikk, etter som jeg har forstått.